hörnet. Aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Maj! Hallå, va? Är du klara? Når du lager sånne filmer, så er det jo kanskje noe av det aller viktigste er å gjøre nye ting. Og det er det som blir lagt merke til, hvis du gjør noe som ingen andre har gjort før. Det er det vi jobber for her, alle sammen. Vi alle vil på en måte finne den lille unike tingen. Da. Finne de nye typer Elsa, nye typer spots, så er det her mulig. Jeg tror det er 3 år siden, når vi var i Trondheim og filmet, så kjørte vi bare tilfeldigvis forbi den railen. En sånn spiraltrapp. Så bare kastet jeg liksom kjapt blikk på den, og tenkte jeg, shit, det har vært kult, liksom. Tenk å skli rundt hele den. Men så så jeg at det var sånne sprekker i railen, som gjorde at jeg egentlig ikke kunne gå inn og skli på den. Så sjekket jeg opp litt, og så fant jeg at du kan finne sånn kjemisk metall som herder og blir ganske hardt. Så jeg fikk hjelp av en kompis i Trondheim til å legge på det i de skjøtene. Tørketiden på dette var vel kanskje ikke akkurat 2 år, da, men det tok vel 2 år før jeg var tilbake igjen. Jeg visste ikke om denne railen. Jag följde med till Trondheim och sen kom Even och visade liksom bara, ja, den här ska vi köra. Så jag trodde han var liksom han var sjuk över liksom. Det är inte alla regler som kräver så mycket förberedelser, men någon gör det. Ja, men den här rör för fan inte. Han har fått oss värmepistol för att värma upp skruven. Så kanske det är lättare att skruva upp. Det är såna bolter med såna runda huvor upp på rekkverket, med ordentlig mutter i bånd, som låser hele skiten sammen. Skal vi klare å kjøre på den, så må vi få av de boltene her, så kommer det i hvert fall til å butte. Jeg tror ikke det hender noen ting, altså. Jeg ser ikke en dritt her, da. Kom igjen! Kom igjen, da! Faen! Trener på gym 4 ganger i vekka. Ja, da er vi her på spiralrailen, da. Sett på den i 2 år. Det er feil vei. Jo. Du må andre veien, da. Ja, da kan du se. De var der og skrudde 3 timer på fredagen. Men Even driver med. Han skulle mutter en feil vei. Fy faen! Det her er ikke snikker lov. Du trodde de hadde rostet fast, eller noe? Men det var bare vi som hadde skruvet mot fel hold. Ja, og det jeg hører her er tett da. Bolten er borte. Nå må vi gjøre det. Om jeg tar denne railen i dag, så skal jeg tette inn FP Spiral Slayers på foten. Vi hadde jo ikke sett noen gjøre noen sånt der innan, liksom. Ingen hadde railet 360 grader i en sånn der trapp förut, liksom. Så man hade ju ingen riktigt att gå efter liksom. Man visste inte hur man skulle göra det. Aj aj aj. Klart det är railen 360. Jag har aldrig gjort det förr. Jag ser inte helt för mig att skli på den. Jag ser inte för mig vad som ska bli. Så jag är så jävligt spänd på vad som kommer att ske. Och det gör mig lite nervös. Okej. 3, 2, 1, ja. De första försöken, de var äckliga. Det jag minns nyss är detta på insidan, för då har du liksom den kraften, så blir det bara slängt in i railen igen på sidan. En sån typ av rail finner du inte nå energianlägg eller någonting, så du kan inte öva på det. Det var helt klart att det skulle bli en vansklig mission. Det var ikke noen tvil om det. Da hadde vel jeg en par tre sånne ordentlige krasj nede der. Da. Det er liksom kneskålet og alt. Bare liksom går som en sånn rasperlau bortover de spilene på rekverket. Bra! Jævlig vanskelig greie, altså. Rett i korsbåndskne.
Og Bakke kjørte jo kne inn i railen og kunne ikke kjøre mer. Og da begynte det å bli ganske sent. Og vi hadde hatt en 60 forsøk vei, tror jeg. Så man bare tvivler liksom, og tenker bare, hva er det man holder på med egentlig? Liksom. Jeg tror Kim hadde 93 eller 94 forsøk, og da plutselig bare så satt den, og da klikket det helt. Fy faen, det var så jævla når man lå på railet, det kjennes så sjukt liksom. Det var ju liksom sjukt att jag landade först, för det var även sin rail liksom, som han hade sett liksom. Så när jag landade då bara, och då ville jag bara att även skulle få till det innan det blev mörkt liksom. Jävlar, det är rått liksom. Det är sjukt så kött det någon så jag fått liksom. Åh, fett. Kör på dig även. Men en gång Kim klarte det, och jag fortsatte att köra rätt på, då hade det liksom lösnat lite. Det är en sån psykisk barriär som du går över när du känner att det går. Følte det ble mye lettere for meg, og da var jeg nærme nesten hver eneste gang. Det er så digg når du bare tenkt på den railen i tre år. Vært å forberede den for et og halvt år siden, og så klarer den, liksom. Da blir det som det var. Det var sjukt skönt att dra därifrån efter att bägge och vi hade klarat det. Det kändes liksom som att det var våran rail nu. Nu hade vi klarat den först, liksom ingen annan har kört den. Det var det coolt. Det var fett som fan. Se hvor glad han er, da.